har vi som universitet og som undervisere en rolle i å forebygge plagiat? Det korte svaret på det er ja. Kandidatene våre får et sett av kunnskap, kompetanse og ferdigheter gjennom den utdanningen som de tar. Et bærende element på tvers av alle fagområder, det er den forskningsbaserte tilnærmingen, der studentene våre lærer å lære gjennom kritisk tenkning, gode spørsmål, metodisk utforskning. Det må jo være riktig å si at dette det blir bare viktigere og mer krevende i det moderne informasjonssamfunnet. Vi har overflod av informasjon som er lett tilgjengelig, og der skillet mellom fakta, myte, påstander ikke alltid er like åpenbar. Og kunstig intelligens, den er for alles hånd. Tilsammen så kan den klassiske kunnskapsveien kjennes både unødvendig og upraktisk. Men så er det jo også et sånt samfunn og et sånt arbeidsliv som kandidatene våre også vil omgi seg med etter studiene. De skal være bærere av selvstendige, kunnskapssøkende tilnærminger. Men det holder ikke at de lærer seg regler for hva som er lov eller ikke lov på eksamen. De må se hensikten. De må kjenne både retningslinjer, kutymer og god praksis. Og de må få både opplæring, veiledning og trening. Hvis vi som universitet skal lykkes med det, så må vi ha en helhetlig tilnærming, både faglig og administrativt. Vi må både informere, undervise og bruke hensiktsmessige vurderingsformer. Og som en bidrag til dette arbeidet, så har UiT sitt framifrå universitetsbibliotek laget denne læringsressursen. Den sikter seg inn mot underviserne sitt eget arbeid, og skal bidra til økt oppmerksomhet rundt tiltak som kan hindre at studenter bevisst eller ubevisst plagierer. Nå er det sånn at å gå gjennom denne læringsressursen, den vil ikke ta bort det arbeidet som underviseren uansett selv må prioritere, men den vil være en støtte og et verktøy på veien. Har vi som universitet og som undervisere en rolle i å forebygge plagiat? Absolutt. Gjennom å gjøre det, så fremmer vi nysgjerrighet, delaktighet og fremtidsansvar. Lykke til!